Han er litt gæren, eller jeg vet ikke, hunder ligner på eierne sine, gjør det ikke det? Jeg er en ganske vanlig 28 år gammel jente, vil jeg si. Oi, opptatt av folk og liker å hjelpe de jeg kan med det jeg kan. Oi, jeg har vokst opp i en familie hvor det alltid har vært en greie å gi en viss sum til et godt formål fast. Tror du vi skal hjem det nå? Jeg er jo generelt sett veldig opptatt av likestilling. Man kjenner jo på sine utfordringer som jente, bare i Norge. Da kan man jo se for seg hvordan det er i andre land. Og skulle jo ønske at jeg kunne hjulpet alle som er i nød og løst alle verdensproblemer. Og så skjønner jeg jo at ikke jeg kan gjøre det, men da er det jo fint at man kan gjøre litt da. Bare å spise litt mindre smågodt i helgen. Nei, vil ikke ha en godbit engang du nå.